Leute, mit Namen ist André Lutz, ich arbeite im Kursusvorschlag oppe in Alemien. Ich werde heute präsentieren neue Line Profit 100. Line die wiederverfolgt Success von Fjord mit Profit 100. Det en veldig allsidig og kraftfull ski. Det definitivt en pudderski, om man ser på midten. Den 100 på midten, samtidig som 134 foran. Det vil medføre en ganske god flytevne i puddersen. Men samtidig så det en ganske bra innsvingsski, som vil også fungere veldig godt på hardt underlag. Dette medfører at du får en utrolig allsidig, du får en utrolig kraftfull ski, som fungerer nesten like godt i bakke som i puddersnøen. Selvfølgelig, den 100 på midten, det vil også medføre at ting tar litt lengre tid når det kommer på harde lag. Men samtidig, det tror jeg ikke vil være noe problem. Det en ganske normal ski med normalt spenn. Som du ser, de møtes på i tuppen og i bånd. Men det som litt spesielt med denne skien her, at du har en noe Line kaller Metal Matrix. Det ligger en metallplate i skien her. Du ser den kanskje her. Det gjør også at du får en stivere ski i overflaten, som gjør også at fartstabiliteten blir mye bedre. Det vil også være med på å gi mye bedre kraftoverføring. Hvem den skien her passer til? Det helt klart de som trenger ett par ski. Du får en utrolig allsidig ski som passer til det meste. Og du får også en ski som utrolig svingvillig og utrolig morsom å kjøpe. Takk for meg.